sitter efter en ULA i går måtte bryte, og vi har ingen bot 15 kilometer på torsdag heller. Jeg kan tvile om at engasjementet på sidelinjen øker i det. Remseth Andresen nok en gang får noen meter i bakken. Det her en stor dag for Stian, altså det her har han ikke vært i nærheten av tidligere. Det fantastisk, 13. plass på torsdag og går rett ifra her på andre etappe. Thomas Nordtug, litt grann. Ja, det viktig for de nye rykker i stedet.